pleie. De primære behovene må dekkes for at pasientbehandlingen kan utføres på den beste måte. Mer enn 500 medarbeidere ved intern service leverer tjenester 24 timer i døgnet, som er uunnværlige for driften av Stavanger Universitetssykehus. Hvert døgn tar vi imot å betjene 5500 telefonsamtaler, rengjør et areal tilsvarende 1700 boliger og forsyner sykehuset med energi tilsvarende 2400 husstander. Vi sorterer 2,5 tonn avfall, frakter 500 pasienter, serverer 1300 middagsporsjoner. Vi står på i sykehusets kulisser og streber etter å levere tjenester, slik at ansatte ved Stavanger Universitetssykehus kan utføre jobben til beste for pasienten. Intern service er opptatt av kvalitet i alle ledd og bruker ledelses- og kvalitetsverktøyet EFQM i hele organisasjonen. Denne internasjonalt anerkjente ledelsesmodellen brukes aktivt til å utvikle, evaluere og forbedre virksomheten. Servicesenteret er sykehusets kontaktpunkt for alle tjenester levert av intern service. I tillegg blir driften av tekniske systemer og alarmer på hele sykehuset fulgt opp av servicesenteret 24 timer i døgnet. Vårt mål er å være en aktiv medspiller i arbeidet med å opprettholde Stavanger Universitetssykehus som et av landets ledende sykehus hva angår kvalitet, kompetanse og service i pasientbehandlingen.